Dette Arvid fra Rangøy Droneservice. I dag skal vi se på bruk av drone som et verktøy for takstmenn. Dette huset har rapportert inn en vannlekkasje I taket. Vi skal nå fly over og se om vi kan finne årsaken til denne vannlekkasjen ved bruk av vanlig kamera og IR-kamera. Så da starter vi med å starte opp dronen. Vi flyr opp. For først å få et oversiktsbilde over taket på huset. Vi flyr nå først og ser med vanlig kamera om det noe vi kan umiddelbart se. Ingen store synlige skader. Går vi over til IR-kamera. Kjører vi en split screen, så vi kan se begge deler. Dette et godt hjelpemiddel for takstmenn. Der det kanskje ikke en åpenbar stor skade, men vi ser etter en mindre skade. Det kan være takstein som har løsnet, eller noe lignende. Går vi litt tettere på her. Så går vi bortover for å se om vi kan fange opp noe unormalt. Da ser vi her at vi har, I tillegg til peisen, så har vi to ventilasjonspiper som kommer ut. Så tar vi en litt nærmere titt på de. Da kan vi se her at her det noe som ikke stemmer. For det første så ser vi her på pipen på høyre side at det mangler et lokk på toppen av ventilasjonspipa. Noe som nok gjør at det der vannet trenger inn. Hvis vi nå markerer her, så ser vi at det en relativt stor temperaturforskjell på den som intakt. Og den som ikke intakt. Hvis vi måler der, så har vi minus 0,3 grader på denne ventilasjonspipen som mangler lokk. Og vi har 12 grader på den som har lokk I orden. Så her det et avvik.
Så da kan vi melde dette fra tiltaksmannen at vi har funnet årsaken, mest trolig årsaken til inntrenging av vann, og at det her er om å rette fokuset sitt for nøyere inspeksjon på innsiden av huset. Da håper jeg det var lærerikt. Takk for meg.